Bare løft den rett opp, ellers er den på innsiden av den. Ja. Hun ligger i en båt nå. Ja. Vi ser jo da straks over bryggekanten at det er en jente som ligger delvis oppi en punktert båt, en punktert gummibåt. Så hun ligger med halve kroppen oppi den båten da. Hun er jo tydelig bløt, så det er veldig viktig å få opp og ut av vannet så fort som mulig, fordi hun vil da bli nedkjørt veldig raskt i vann. En kan hoppe oppi, og så skal jeg holde her. Få den her rundt da. Ja. Ja, en må oppi. Får du til å ta hendene dine rundt denne bøya her, tror du? Får du til å ta hendene dine rundt denne bøya her? Nei, du er så røsa og får frossen. Ok, så, klar. Nei, kjør så. Ja. Det viktigste er å få ambulansen litt fort her nå. Ta fram teppet jeg gikk over med. Ja, men få opp først. Ja, de prøver å ta det. På ambulansen. Har du galt? Ja, bare pass på kant. Ja, 05 bryter inn. Få ambulansen kjapt ned hit til 2-0. 1, 2 og... 3, 3! Sånn, og få et pledd her nå som vi kan legge på. Får du pledd? Avvest til brannvesenet. Pledd i bakke i bilen vår. Vi får jo opp jenta her fra vannet før ambulansen kommer til stedet. Da er det viktig for oss å starte opp med, så tidlig som mulig med å få varme nia. Og da blir hun lagt på pledd. Hun ble også tatt av de verste bløte klærne for å få tørt inn på kroppen. Skal vi legge ned mot deg, Tanja? Da har du jo hodet. Ja, vi gjorde det. Ja, nå kommer ambulansen. Ja. Når ambulansen kommer til stedet, så har de med seg litt bedre teppet enn oss. Et varmeteppe som de legger rundt av for å få varmen i av så fort som overhodet mulig. Ferdig. Kan du ta mer på overkroppen? Jeg må bare ha hodet. Så vi får deg opp i... Skal vi ta det her i pleddene, for de er bløtt. Ja. Når vi ser på området her, så er det jo ikke noe gjerde eller noe. Så det er jo veldig lett å ramle ut i kanalen ute i elva her. Akkurat i dette tilfellet så mistenker vi vel at hun har tatt seg ute i vannet på egen hånd. Ja, supert. Dere var sånn her da. Ja, så har vi bare resten. Ja. Ja. Flott, patrullen kommer og henter. Kjempefint, takk for hjelp.